Da er nervene på i høykant og i spenn. Det jobbes intenst på kulissene med å forberede oss på kampen. Fra ferd til Oslovann. Og Eriksson, han spiller ikke i dag, for han på vei neste til Øyl. Neste år kommer han. Og vi har da KFM her, som spente på kampen. Koffa klare for kamp. Ja. Erik på vei ut av. Hallo. Hallo gutter. Hallo. Kamp, kamp. Hallo. Hei, hei. Hallo, Anton. Hei. Kasp. Hallo. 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 Gutta, har du trua? Ja. Konge. Veldig bra. Ja, Nergård. Kom igjen, gutta. Yeah.
Go!